Helsport et norsk familieselskap etablert I 1951. De har utviklet og produsert friluftsprodukter for den norske fjellheimen I over 50 år. I dag Helsport Skandinavias ledende teltprodusent, og denne filmen vil fortelle deg hvorfor. På 60-tallet innledet noen av pionerene blant norske fjellentusiaster et utviklingssamarbeid med Helsport. Visjonen var å utvikle helt nye og superlette telt, soveposer og dunklær. Blant annet med tanke på bruk på den norske Tirich-Mir-ekspedisjonen. I 1964 nådde fem nordmenn, anført av Arne Nesttoppen av Tirich-Mir. Produktutvikling og nyskapning har siden den tid stått I fokus. Allerede I 1970 introduserte Helsport verdens største tunneltelt. Her det I bruk på den norske Andes-ekspedisjonen året etter. Nært samarbeid med norske og internasjonale ekspedisjonsmedlemmer har vært en sterk bidragsyter I utviklingen av nye og stadig bedre og mer brukervennlige telt. Børge Austland den mest kjente og meriterte norske polfareren. I 1986 dro han på sin første ekspedisjon over Grønland. Da valgte han Helsport. Siden har Helsport fulgt med på hans ferder. Helsport kommer stadig med nye og revolusjonerende produkter. Svalbard for eksempel en unik kombinasjon av tunnel- og kuppelkonstruksjon. Teltet ble en umiddelbar suksess, og sannsynligvis den modell med flest overnattinger på sine ferder mot Syd- eller Nordpolen. Helsport kjent for å lage ekstremt lette og kompakte telt, har et bredt sortiment av fjelltelt tilpasset mange ulike behov. Innovative nyheter og telt som dokumentert holder mål under de mest krevende forhold, har gjort Helsport til en ledende produsent av turprodukter. Det siste året har våre telt gått I topps I en rekke tester.